Stavanger 23.8.1890. Kjære herre, mange takk for ditt brev. Jeg lengter svært etter å komme av sted nå. Men hvilen jeg trett av. Her er det trist for meg her I Stavanger, nemlig. Både her jeg vokset fra de bekjennskaper jeg en gang hadde her. Jeg går gemenlegen alene og gjør meg interessant med mitt drømmende og tilbake skuende uttrykk, etc., etc. Men alene jeg trett av å gå. Yes.